og velkommen til en ny video på min kanal. I dag tenkte jeg... Oi, her var det hår overalt. I dag tenkte jeg at jeg skulle vise deg hvordan man satt vippa. Eller i hvert fall hvordan jeg gjør det. Nå har jeg vippa på nå. Lager en look til Instagram. Så det jeg egentlig kan gjøre, det er egentlig bare å ta dem av meg. Det gjør så sykt forskjell med vippa. Så skal vi bruke de vippene her for å... Vi har tre forskjellige, fra tre forskjellige merker. Vi skal prøve å... Men det viktigste man gjør... før man satt på vippa, det er liksom forberedelsen før man skal sette dem på. Det gjør resultatet så mye bedre. Så... Det første jeg bruker å gjøre etter liksom å lage en energy look, det er å ta en liner til våtkanten, rett og slett. Ja, vi kan egentlig ta hvordan som helst. Vi har jo da Bare Minerals inn her. Og da tar jeg rett og slett bare å løfte opp sånn. Og legge den på innsida her nå. Det har jeg gjort på begge. Men bare for å demonstrere. For da blir det mye lettere å få det jevnt. Og etter jeg har gått inn med en liner, dette er liksom bare preppen, eller forberedelsen, så legger jeg på et tynt lag med mascara. Hvordan som helst mascara egentlig, den mascaraen du liker. Så er det viktig, det som også er viktig når man skal sette på øynevipper, synes jeg i hvert fall, eller falske øynevipper, det er å ha godt verktøy. Jeg har da en pinsett. Jeg har ikke kjøpt på Clas Ohlson av alle plasser, men den er veldig sånn tynn, sånn, tynn og presis. Og en vippeapplikator. De her to kan jeg ikke klare meg uten. Okay. Mine favorittlim, jeg har tre. Jeg har House of Lashes sitt. Det tar litt lengre tid før det er tørk, men når du først får satt den på, så holder det seriøst hele dagen. Neste er da Duo sitt Sensitive Lim, som er litt sånn sensitiv på øynene og sånn, så er det her helt gull. Det tørker ganske fort, det tørker litt fortere enn House of Lashes sitt. Men jeg liker begge to, derfor har jeg begge to. Og siste er da, jeg liker egentlig de applikatorene på de her aller best. Men så har du også Sweet Lashes, eller Sweet Clear, ja, er det ikke Sweet Lashes da? Bare Swede. Den har da en sånn, og da har du en tendens til at det kan komme veldig mye. Men siden, jeg vet ikke om du klarer å se det, men siden den tuppen er så veldig, veldig, veldig liten, så er den litt lettere å jobbe med enn en sånn svær, sånn, det samme tube, men at det er mye sånn større hull på den på en måte. Så ok, men nå skal jeg snu til slutt og snikke nok, så skal jeg vise dere hva jeg egentlig mener. Starte med House of Lashes sitt, som tørker, bruker lengst tid på tørke. Og da har jeg da tre vippestiller. Jeg har en fra Duff Lashes i Gold Digger. En fra Lush Cosmetics i Flutter. Og en fra Kago Lashes i Virgin, som er litt sånn mer naturlige vipper. Så ja, vi kan egentlig bare starte med den vi hadde på, kan vi ikke dra? Det var Flutter, det var den vi hadde på. Og da tar jeg da... Hvis jeg må klare å vise dere det her samtidig. De ser da sånn her ut. Og siden jeg har brukt de her flere ganger, så er det ganske enkelt å få dem løs. Men hvis det er første gang du tar dem ut, så anbefaler jeg å bruke fingeren. Og bare på en måte dra ned sånn, så man ikke gjør deg vippen. Det er litt kjedelig. Og så må man jo klippe dem til. De her er jo klippet til, for de her har jeg brukt før. Men da tar du bare da vippen i vippeapplikatoren og sånn. Bare finn meg et speil. Sånn, og så... Så ser jeg på en måte på vippen hvordan siden av det, for det her har de lengste vippene. Og de skal ofte være ytterst her. Da måler du bare... Før du har på noe lim, så bare måler du... Ja, den passer liksom perfekt i min øyneform. Egentlig liksom litt lenger, men
kanskje i strimle lenger, og det har jeg klippet av, fordi det har begynt for lang her ute, og da ser det veldig dumt ut når du lukker til øynene. Så, ja. Men da kan vi egentlig bare prøve å feste, og så skal jeg prøve å vise dere så godt jeg kan, hvordan jeg gjør det. Vippeapplikatoren er noe av det beste jeg har skaffet meg. Så, ja. Da tar vi... Så tar vi House of Lashes sitt lim først, og så prøver jeg å holde den sånn, ser. Ta med en tynn strimle med lim. Cirka sånn. Og så tørker du den her. Jeg anbefaler å sette den på før den er nesten helt, for hvis du da setter den litt feil, så er det vanskelig å rette opp. Så hvis du tar den litt før den er på en måte tørka, så er det... Også, jeg bruker liksom å sitte og holde litt på den, og hvis jeg ikke har tid til det, så sitter jeg på en måte og blåser bare sånn... Og så tenker jeg at da setter man den bare på. Og så skal vi se hvordan dere skal få til å se det her. Jeg prøver bare... Så bruker jeg å se litt ned. Så ser jeg bare sånn. Og så bare føler meg liksom litt frem. Og så... Og da starter jeg med å feste den ytterst. Dra litt i den. Og feste den inn. Sånn. Tar innersiden. Drar litt i den. Nå har den her nesten stivnet. Så der. Og så tar jeg bare baksiden, og så dytter jeg litt på den. Og da er den egentlig på. Sitter den ganske greit. Og så... Jeg liker å klemme dem litt til. Da bruker jeg først pinsetten bare på ytter, ikke helt nederst at med røtteren, men ytterst. For at de på en måte skal gå litt inn i dine egne vipper, så det ikke skal se veldig fake ut for dem det er det. Og så tar jeg da min vippeapplikator. Og så presser de sammen. Sånn som der. Og da har du da en side med vippa som prøver å vise ganske nært, så dere kanskje ser skunderlyset litt. Hvis du da, vanskelig å vise, hvis du da lukker døgnene, så sitter den helt inntil her. Det er det viktigste, at når du lukker døgnene, ikke liksom at den løsner på den ene siden og sånn. Ja, så det her er da Lutch Cosmetics sin i Flutter, som da sitter fint på. Så da kan vi egentlig gå til neste vipp. Da er vi klar til neste vipp. Da kan vi ta Swede lime. Ja, hvordan vipper skal vi ta nå? Ta noen som er litt mer komplisert kanskje, som er kanskje litt vanskelig å sette på for noen. Det er da Duff Lashes sin. I Gold Digger. Og hvis jeg ser på dem, så er de veldig sånn... spriker litt ut fra alle kanter, egentlig. Men de er superfine på. De er... I will show. De her er også klipp til, men de her er ikke brukt så mye, så limet sitt fortsatt på. Skal vise hva jeg mente i sted. Så hvis du tar her, tar liksom på kanten her, og bare dytter ned. Da løsner de så mye fortere. Så har du en fin vipp. Det jeg mener med at den er litt mer komplisert, er det at... det er det at den står liksom... Jeg vet ikke om jeg klarer å se det. Men den vippeapplikatoren her kan være litt vanskelig å holde den, for den er litt sånn... ja, stikker ut liksom vippehår overalt. Så, men vi prøver.
Den her kan jeg like å bruke og holde den med min pinsett, som jeg hadde for 2 sekunder siden. Der ligger den. Jeg har så mye greier oppå det bordet her. Skal vi se. Da liker jeg den å holde den sånn, for det er liksom, for det er vanskelig å holde med den vippeapplikatoren her, og holde den liksom når det er så mye, når det er så mye hår. Og her ser vi også at den vippen her, den skal på det øyet her, for den har veldig lite hår her, og veldig mye hår etter seg. Så mens vi holder den, så tar vi da Swede Lashes sitt, eller Swede sitt vippelim. Holder den sånn. Du har ikke like mye kontroll med den her. Oi, bra. Det er veldig rellig å bruke det her faktisk. Men så liksom... Det som er at det kommer... Fordi om det er liten tut på den, så kommer det en del. Så det kan bli liksom litt tjukere lag enn hvis du ville pensle det på. Så det er det eneste negative. Sånn der, cirka, så har det vært veldig mye lim. Det prøver man å ha en sånn tube. Men det er liksom smak og behag. Noen elsker den tuben der. Jeg foretrekker som sagt heller... heller de med sånn pensel. Så gjør vi det samme her. Norsk ikke å stå sånn her, liksom, så bare... Nå tvert litt mer lim enn planlagt, skulle du si, så da blåser det litt lenger. Og samme her, du ser... ned, men ikke lukk øyet sånn. For det gjør det litt vanskeligere, synes jeg i hvert fall. Så jeg liker bare så litt sånn. Så jeg må klare å vise det samtidig. Sånn. Og så gjør vi det samme her. Tar yttersiden. Fester den på kanten her. Tar innersiden før den stivner skal til siden, og får festet den skikkelig inntil dine egne vipper. Og så, siden det ble en del lim her, så tar det litt tid før de setter seg. Så da tar vi bare å gjøre det samme som i sted. Klappe dem litt sammen. Bare helt på ytterst her. Bruker da baksiden av pinsetten igjen til å bare dytte dem inn. Så må vi vente litt, så det er som sagt litt lim. Jeg kjenner at det ble litt grann mye lim, men det får bare være. Og her ser du at jeg får litt av den gamle maskaren. Det går fint. Dette er jo bare for å demonstrere hvordan man gjør det, da. Sånn. Og så, nå ser jeg ventet litt, så tar vi da vippeapplikatoren. Tar tak ytterst der, og klemmer sammen. Samme innerst. Klemmer sammen. Klemmer sammen. Klemmer sammen. Og klemmer sammen. Og der har du en litt annen type vipp, som er litt mer sånn... Står litt vippa overalt, men jeg synes de er superfine. Veldig fine. Åh, jeg var stakk med. Aha. Og så hvis man ikke har en vippeapplikator, så kan man bruke fingeren og bare klemme til. Jeg føler jeg har mindre kontroll hvis man ikke har hverken pinsett eller vippeapplikator, for du... Hvis du da skal holde det med fingrene, så må du liksom... Det er mye lettere å holde med det med sånne her. Men det er personlig preferanse, for så vidt. Så her er da vippestyle nummer 2, og det er da The Flashes i Gold Digger. Nydelig. I love it.
Ok, da skal vi kjøre en litt mer naturlig vipp. Siste stilen er da min mest naturlige vipp, og jeg har ikke noen som er mer naturlige enn disse. Det er da Kago Lashes sine vipper i Virgin. De er da mye mer naturlige. Det er ikke så sammenlignet med det. Skal se hva jeg kan gjøre her. De er ikke så tett pakket som for eksempel Lutz sine. Så, men til denne looken her, så kan jo hende at det går skutt å si, men jeg tror ikke jeg ville ha gått for disse vippene. Men de er fine, dem altså. For all del. Ok, og så gjør vi det samme. De her har vi brukt før. Tar dem bare lett av. Her. Jeg vet ikke om jeg klarer å vise dem. Her er de litt lenger. Vanskelig å vise dere det på kamera, så de er litt lenger her. Så det vil si på det øyet her. Og da var det siste vippelimet, og det er da Duo sitt. Det var det jeg startet aller først å bruke. Jeg brukte først den der tuben. Og jeg ble så irritert, for den bare, det bare kom alt for mye, og så plutselig kom det luftboble, og så ble hele vippen full av lim. Anbefales ikke. Så jeg liker når det er en sånn applikator, for da er det bare å gå kjapt over sånn. Det går kjempefort. Og man trenger ikke å ha 3 kilo lim på for at det skal holde. I hvert fall mine preferanser sier at du trenger ikke det. Og så bare blåser litt. Så fast til. Jeg vil se, prøver ikke å holde hånda i veien. Gjør det samme som jeg sa. Legge den på. Slipp. Tar yttersida. Dra litt. Fester den inn mot mine egne vipper. Eller vipperota, som det da heter. Tar tak. Fester. Og der. Og da gjør vi det samme som vi gjør da. Tar pinsetten. Starter ytterst. Bare klemme. Og går litt lenger ned på vippen og klemmer sammen. Og der har du en naturlig vipp. Vanskeligere er det ikke. Den er mye mer naturlig enn de andre. Da er da den andre vippen på. Ja. Da har vi da brukt... Den takk har man aldri brukt. Den her har vi da på oss nå. Det er derfor den ikke er her. Det var den første. Det var nummer 2. Og den var siste. Så jeg liker alle de vippestilene her, skulle jeg si. Alle vippene jeg har prøvd egentlig har jeg likt. Hvis jeg skal velge, så er Kago Lashes og Lutz Cosmetics de mest behagelige å ha på. Hvis du er nybegynner, de her kan være litt... Hvis du lærer dem for langt inn, så kan de stikke litt inn i kroken. Men utenom det, så er de gull, altså jeg elsker dem. Vippelim, det er også en personlig del. Jeg tenker at det man liker best... Men den som sagt tørker fortest er Duo. Nummer 2 er Sweet Lashes. Og nummer 3 er House of Lashes. Jeg merker ikke så mye forskjell på dem utenom at dette er en tube. Og dette er, liksom, det er mye lettere å applisere så det ikke blir for mye på. Så ja. Så dette var en liten kjapp video på hvordan jeg setter på falske vipper. En tommel opp hvis du likte videoen. Vil du se mer sånn type how to do it, eller hvordan man gjør det. Så gjerne legg inn en kommentar. Om det skulle være det eller noe annet, så skal jeg prøve å svare så godt jeg kan. Og så håper jeg at dere har en super dag videre. Og så ses vi igjen i neste video. Og forhåpentligvis ikke om så alt for lenge. Ha det!